Vi var muligens litt sprø da vi startet. Ja, første gangen vi diskuterte dette I det rommet vi sitter I her nå, da lurte nok de fleste på hva jeg hadde røyka den dagen. Når jeg hørte om karbonfangstprosjektet I 2005, jeg trodde vel ikke helt på at de skulle få det til. Prosjektet var jo nybrottsarbeid, og I begynnelsen veldig teoretisk. Først måtte vi gjøre en faktainnhenting. Hva koster det? Det teknisk gjennomførbart? Naboer, myndigheter, universiteter, forskning, de syns kanskje vi var litt vel optimistiske og naive I begynnelsen. For mange år siden så hadde jeg en livat diskusjon med datteren min, for hun mente at sementindustrien mer eller mindre burde legges ned. Da lovte jeg henne at så lenge jeg jobber med sement, så skal jeg garantere at vi helt I front når det gjelder teknologisk utvikling og reduksjon av CO2-utslippene. Da vi hadde gjennomført prosjektet vårt I 2017, så fikk vi veldig positiv tilbakemelding. Dette kjempespennende at dere gjør. Og da så vi at dette var jo ikke helt urealistisk. Når farfaren min jobbet her, så var utslippet som rundt alle andre sementfabrikker I verden. Det var grått. Grått. Masse støv. Det har jo vært veldig fokus på det, hele tiden den tiden jeg har vært her. Jeg tror folk merker at vi har jobbet mye med å redusere støv og utslipp fra pipene våre. Vi har også jobbet med å redusere utslipp av svovel og NOx. Det har blitt veldig, veldig mye bedre I løpet av de siste årene. CO2-utslippene akilleshælen for sementindustrien. Noen må være gærne nok til å si «dette skal vi prøve å få til». Da vi fikk beskjeden fra regjeringen at de ville satse på Norcem, så var jo dette som å gå I mål på å bli verdensmester. Jeg imponert over norske politikere som tør å si at dette et prosjekt de skal gjøre. Jeg tror Norcem gjennom dette CCS-prosjektet gjør at vi kommer til å ligge I front, og at våre kunder kommer til å vite at de har en av de aller beste leverandørene på dette markedet I ryggen. Fremtiden til Norcem ser veldig lys ut. Vi kommer til å produsere en grønn sement som kunden etterspør. Vi kommer til å være et pilotanlegg som mange andre skal lære av, så det blir kjempespennende, og jeg helt sikker på at det kommer vi til å få til. Med et CCS-anlegg blir vi best I verden.